Vi er nå inne i den aller siste sesongen av Første date, og her blir vi blant annet kjent med to søtnoser som finner tonen noe vanvittig. Og vil du vite hvordan det gikk med dem? Se her. Hei! Hva gjør vi? Klemmer vi? Skal vi ta albuen? Vi tar albuen, ja. Hun så veldig blid ut. Positiv. Hildegunn. Hyggelig. Hyggelig. Når jeg så han første gang, så ble jeg veldig positivt overrasket. Ble det. Han var kjempekjekk. Og så var han høy! Var det kjærlighet på første blikk? Det var i alle fall veldig stor interesse på første blikk. Vi ble veldig charmerte, begge to. Absolutt. Det var altså, masse så klaffa. Hun er søt, hun er oppegående, hun kan holde en samtale. Vi har masse til felles, vi studerer samme sted. Ja, så jeg har statsvitenskap nå. Sær, så gøy. Ja. Jeg er på tredje året på statsvitenskap. Sær! Ja. Og så, vi var der jo ganske lenge. Daten vår varte jo ganske lenge. Vi fikk jo beskjed om at vi måtte gå til slutt. Skal vi si det samtidig? Vi kan si det samtidig. Ja. En, to, tre. Ja. Hva skjedde i tiden etter det her? Ble det en ny date eller fire? Det ble en ny date. Vi var og tok en kaffe. Ja. Veka etterpå eller noe sånt. En uke etterpå. Og det var veldig, veldig hyggelig. Og så landet vi nok på at det var litt mer vennskapelig, kanskje. Så dere har holdt kontakten og er venner i dag? Ja, vi er det. Helt klart. Kjærligheten er ikke alltid så lett. Men vi hadde det dritgøy. Det hadde vi.